Fyrst skal hundene vaskast. Ja! Ikke mer sånn jeg kan kjøre vin og en klokan hund og en avleita kanin. Det kan være et marsvun, svarstedlagt fort og en kjetta som morar blod og en hester som rujer turer vi mer og et høymaland som flaskene fær og en gåan vin som over fyra bøyn som her ta jeg kommer heim. Gå i kjør lengt ut om her. Da var vi her! Pojkarill! Oi, fitte dranke! Ommen, da? Ja, men jeg skal nok få fært i ommen, og ned på det.